Bli kjent med ditt NAV. Samfunnet bruker en tredjedel av statsbudsjettet på å gi folk hjelp og støtte gjennom NAV. Det er mye NAV kan hjelpe deg med, og på internett finner du god oversikt over mange tjenester. Start opp nettleseren og gå til nav.no. En del av tjenestene ligger bak passord, og disse tjenestene viser vi underveis i dette kurset. Du kan se gjennom hele kurset eller bare de delene du trenger. Du finner tre hovedområder. Hva er din situasjon? Ledige stillinger? Og dessuten, finn svar på nav.no. Under «Hva er din situasjon?» så kan du se mer om «Er du arbeidssøker eller permittert?» «Venter du barn?» «Er du alene med barn?» «Er du sykemeldt?» «Trenger du økonomisk sosialhjelp?» «Har du sykdom i familien?» «Har du behov for arbeidsavklaringspenger?» «Nærmer du deg pensjonsalder?» «Trenger du hjelpemidler?» «Eller har du økonomiske problemer?» Les de delene du trenger. Neste område er ledige stillinger. Her kan du gå inn og søke etter stillinger som er registrert. Du kan registrere din CV og så videre. For å få fullt utnytte må du logge deg inn, og dette skal vi se på i et senere kurs. Siste hovedområde heter «Finn svar på nav.no», og der listes det opp en rekke områder som hjelper deg videre til å finne de svarene du trenger. Her viser vi bare en kort oversikt. Flere av disse kommer vi inn på senere i kurset. Les de områdene du trenger. Ytelser og ordninger. På jakt etter jobb. Logg deg inn på ditt NAV, utbetalinger og skattetrekk, søknader og skjema, saksbehandlingstid, kalkulatorer for ulike områder, endre adresse eller kontonummer, til eller fra utlandet, hvordan du kan kontakte NAV i flere kanaler, hvis du er arbeidsgiver, noe for leger og andre samarbeidspartnere, og helsetjenester og skatt. Under menyen «Person» finner du en rekke områder innen arbeid, familie, pensjon, hjelpemidler og andre temaer som du kan lese mer om. Vi skal ikke gå svært nøye inn på alle disse temaene i dette kurset. Nå skal vi se nærmere på en del av de tjenestene som du finner bak passord. Og da skal vi vise hvordan du logger deg inn, og hvordan du går frem for å bruke de tjenestene som er mest aktuelle her og nå.